Sri Lanka var det mest avslappet stedet jeg har vært på i løpet av turen. Man har muligheten til å oppleve enormt ulike kulturer, religioner og tradisjoner. Jeg synes Sri Lanka var en veldig, veldig bra opplevelse. Du får muligheten til å oppleve utrolig mye opplevelser som jeg aldri ville vært foruten. Man får oppleve noe helt nytt og ukjent, og blant annet møte mange nye flotte mennesker. Og vi lærte sykt mye om forskjellige regioner. Og man har opplevelser som man aldri vil glemme, samt veldig mange nye vennskap. En sånn tur som dette her betyr veldig mye. Noe som man aldri vil glemme. Du bør dra til Sri Lanka, fordi det er et land med masse spennende historie, mye flott natur, og ikke minst mange herlige mennesker.